Jeg er Heidi Haver. Velkommen til Haver gård. Ligger på toppen av Drøbak, hvor min mann er tredje generasjon. Fint sted å bo. Har du lyst til å bli med inn, så kan dere se hvordan vi har pyntet til jul. Vi er så heldige at huset er renovert og i tiden nå tilpasset oss og familien vår med storbarn, småbarn og barnebarn. Et godt sted å være, et godt sted å få passe på og forvalte til neste generasjon. Årets julepynting ble en miks av naturlig. Brukt mye lys, mose, grener, naturlige farger. Ikke alt for mye farger. Det har vi mye av i hverdagen vår i jobb. Så vi trenger ro og balanse i fargene. Samtidig så skal det være lunt og en stemningsfullt jul for alle. Så med lys og det grønne så føler vi at vi finner julestemningen. Det bruker vi også ute med mye lys og grener, fyr i peisen, bålpanner, så mye kos og riktig stemning. Jul for meg er ro, balanse, tid sammen med de man er glad i. Ikke for mye, ikke for lite. Bare kos og god stemning. Som en god julefilm. Med god mat og masse lys. Knitter i peisen. Tid til hverandre.